If you don't have any art, you're pretty much lost. Stavanger Kunstforening, den ærverdige gamle kunstinstitusjonen, står nå i fare for å bli nedlagt. Alle ansatte er oppsagt. En viss drift vil nok foregå i fremtiden. Men her skal vi vise noen argumenter for full drift og vanlige utstillinger på Kunstforeningen på Madderøy. Disse bildene er hentet fra kommisjonslageret til Stavanger Kunstforening og er utstilt i Lille Galleriet, Intimgalleriet. Det er et stort tap for hele Stavanger hvis Stavanger Kunstforening virkelig blir nedlagt. Politikere, finn en løsning. Stavanger Kunstforening hadde tidligere Stavanger Faste Galleri, i all hovedsak arbeider av Lars Hertervik. De er nå overført til Rogaland Kunstmuseum, men det fornekter ikke at det foregår en rekke interessante utstillinger og aktiviteter her i Stavanger Kunstforening på Madlaveien. Som vi ser, så er det en rekke typer kunstuttrykk her på Stavanger Kunstforening. Og det er vel nettopp noe av det Stavanger Kunstforening har blitt kjent for, sitt utrolige mangfold.
Dette var utdrag ifra Stavanger Kunstforenings kommisjonslager. I hovedsalen befinner fremdeles Bloch Hellum sin skulpturutstilling seg. Og det ville være en kulturpolitisk skandale hvis dette ble den siste utstillingen her på Madleveien i Stavanger Kunstforening. Man får håpe at det går an å finne noe hjelpende hender som kan bringe Stavanger Kunstforening ut av uføret. Stavanger trenger en visningsplass for alternativ kunst. Kunst som du vanligvis aldri vil få se på de private galleriene. Private sponsorer som vil hjelpe Stavanger Kunstforening ut av uføret, kan ta kontakt med ETV på telefon 51 89 31 63, og vi vil formidle det videre til en detant Marit Granmer. Alle skulpturene vi har sett her i hovedstaden er lagt av Bloch Hellum. I kjelleretasjen henger det fremdeles en maleriutstilling av Folgerø Johannessen. Thank you.
Det ville være virkelig synd hvis dette var det siste vi fikk se ifra Stavanger Kunstforening på Madlaveien. Det skal nå bygges oljemuseum til over 70 millioner. Og jeg er sikker på at 1 million hadde gjort underverker her. Så reduser bygningskostnadene på oljemuseet til 69 millioner og bruk 1 million her på Madlaveien. Finsk kunst er ikke dagligdagsvare i Norge. Uten Stavanger Kunstforening så kan det være litt vanskelig å forstå hvem som skal overta den rollen. Nemlig vise samtidskunst som nødvendigvis ikke er så veldig lett å selge. Og som dermed heller aldri blir funnet på et av byens mange salgsgallerier.
Til de bevilgende myndighetene vil vi bare si, skjerp dere, så vi ikke blir stående med halen mellom beinene. Nytt og fint har det blitt i Stavanger Kunstforening. Men hvis driftskapitalen mangler, så er det nok umulig å foreta flere kunstutstillinger. Det er meningen å komme i gang med flere utstillinger etter nyttår, men vi får se når den tiden kommer. Det vil i hvert fall være en skandale hvis Stavanger Kunstforening på Madleveien blir lagt ned. If you don't have any art, you're pretty much lost.